Jeg skjønner ikke hvorfor vi gasser det uansett når vi har to biler. Vi har to biler! Mye kulere å frapse to helikopter. Jeg kjører bare i straight line. Jeg. Pass på de her trestammene som ligger på bakken. De er bomstopp hvis du kjører på. Hvis du ikke visste det. Jeg kjørte det nettopp over. Jeg fikk mucho fuck-up sist gang jeg gjorde det. Kommer vel han på vinkel, sikkert. Skal jeg fyr da? Herregud. Out! Der var den steinen, ja. Du får... Du fløy over steinen. Popsen er bevisstløs. Jeg er bevisstløs. Jeg tror kanskje vi... Jeg blør. Bilen brenner! Ut av bilen! Vi er ut av bilen. Jeg blør. Jeg kommer til å dø hvis jeg ikke får bandage. Jeg er veldig lang. Jeg har ikke bandage. Kjør fraps. Hvor er du så jeg kan... Jeg har fraps. Det ligger to stykker på høyre siden av bilen her nå. Jeg ser dem ikke. Røys opp! Venstre siden av bilen. Sorry, de er begge bevisstløse. Ja, hvem er det som skal trenge bandasje? Alle trenger. Jeg gir bare transfusion. Man, kjører bandage nå. Jeg trenger også bandage og transfusion. Jeg er bevisstløs. Nei! Hvor mye loot gikk taftig på den uansetten der? Ikke oversikt. Jeg hadde den med alle våpnene i hvert fall. Ja, da tappte vi en 107 i hvert fall. Puh. Og han tror Arne. Lubiansk. Lubiansk B er jo rett at med der vi er. Men jeg finner ikke noe epipens. Jeg har en epipen. Ja, kjør den igjen, Kristian. Jeg får hente han tror Arne. Ser du meg nå? Rett frem! Litt høyere. Balls! Jeg kjørte meg i grein. Nei! Nei, bevisstløs. Nei, bevisstløs! Dere har ødelagt begge uansettene. Satan! Spring, for faen! Jeg blør! Jeg trenger bandage. Hva som skjedde? Vi har vel ingenting. Vi har vel brukt opp alle. Gi meg bandage! Fort. Jeg har en lang timer. Ja, men hvor mye blod har du? Ja, det er... Andre siden av bil! Jeg holder på med Gill igjen. Ja. Jeg blør ennå! Nei, det gjør jeg ikke! Nå trenger jeg en epi. Hvem er dere som er mest... Jeg har en epi. Jeg har en åttendedel igjen på timer, og han tror han er... Ja, han kan bli lang. Ok. Ja, altså, jeg har en åttendedel brukt av timeren, var det jeg skulle si. Ja, en tiendedel, altså. Hvordan faen gir man en epi da? Jeg får ikke se. Give epi funeral klinky dunk. Noe sånt. Jeg får ikke valget om å gjøre det. Nei. Du må ha den i mainen, jeg tror jeg. Jeg har det. Ja, still det at med noen som trenger det. Det toucher jo bare så vidt borti en grein. Det er som den der scenen i Top Secret. Jeg får sjekke pulsen din da. Jeg blør og... Blør du? Enda? Ja. Jeg fiksa det. Jeg har blinking blood levels. Kan du gjøre meg en transfusion? Der er du da. NEI! Fann, jeg bandasjerte jo i sted. Er det mulig? Kan noen kjøre på en... Ja, nå får du EPS med. Ja, men jeg trenger blod. Failops. Nei! Jeg svimte av! Jeg gir deg en blod, da. I'm up! Ligger du det? Åh! Hvor er det jeg skal? Trykk bakover. I'm spasmed out! ok. Fikk du blod? Ok. Ja. Så det betyr at denne jævla drittur uansett er fucka. Det var en hel del ute, den.